Exactly. Chansen for å passe med gay-parten her er faen meg sjukt. Hva skjedde nå da? Jeg fikk en key. Åja, nice. Jeg mangler en key! Ok, du vet det, jeg gjorde det på en flappig grunn. Ok, da gjør vi igjen det, flott på meg. Det var en tema. Det kommer jo opp, ser du. Hæ? Nå forstår jeg ingenting. Åja, det er sånn fingre. Hva er sånn? Ja, jeg passet rekorden min, ok, jeg skal stoppe recording, så ikke rekke å si subscribe to